Siv Jensen og Erna Solberg, nå må dere fortelle oss hva dere vil gjøre i regjering. Hvilken politikk vil dere føre? Hva blir konsekvensene? Hvem er det som skal betale prisen for skattekutt og velferdskutt? Og jeg lar meg ikke lure et sekund av at høyresiden nå sitter stille i båten. Ikke et sekund. Siv Jensen har slått fast at hennes mål er en borgerlig regjering med FRP i spissen og markedstenkning på alle nivåer. Og skulle noen være i tvil, så har hun lagt til at FRP's mål er politiske løsninger som er så annerledes i forhold til hvordan Norge styres i dag, at det vil kreve en total endring av dagens situasjon. Jeg gjentar, en total endring av dagens situasjon. Derfor bør det ikke forbause noen at Høyre tolkelegger forskjellen mellom dagens Norge og det samfunnet de ønsker seg sammen med FRP i regjering. For som Sigbjørn så treffende sa det, nå er katta ute av sekken, og den katta kjenner jeg att. Og når katta er ute av sekken, så kan vi henge på bjella, og fram til 9. september, mine venner, skal det ringe i bjeller over hele landet. Vi skal ut i tidenes viktigste valgkamp.